har kjørt Tyskland på kryss og tvers de siste månedene, musikeren Lucky Patey og partner Hildegunn Almås. Nå er de kommet til den tyske hovedstaden, og den første utfordringen her som ellers er å få parkert bobilen som har vært deres hjem og kontor siden i sommer. Etter at språkspillet New Amigos har gjort stor suksess i Norge, står nå Tyskland for tur. Europas største marked for brettspill. Vi så nettopp noen tall nå fra Welt am Sonntag, som er en stor tysk avis. Det selges altså ufattelige 20 millioner brettspill i Tyskland hvert år, så det er et stort potensial her. Og folk strømmer til for å prøve det norske språkspillet, som her på Café Advena i bydelen Kreuzberg i Berlin. Et 30-tall tyske medier har hittil omtalt spillet, og omtalen har vært svært positiv. Ich find's eine wunderbare Idee. Es ist eine sehr lehrreiche Initiative, eine Fremdsprache zu lernen. Ich bin auch nicht deutsch, ich bin Portugiesen. Es ist für mich deswegen eine Herausforderung, auf Deutsch zu spielen und Spanisch zu lernen auch dabei. Max 4 spillere eller lag kan delta. På kortene står det ord eller uttrykk som skal oversettes fra morsmål til fremmedspråk og omvendt, og spillet har 3 vanskelighetsgrader markert med gul, oransje og rød sirkel på brettet. New Amici, som den tyske utgaven heter, tilbys i 4 språkutgaver, engelsk, spansk, fransk og italiensk, og reglene er så enkle at selv NRKs reporter greide seg etter en rask innføring. Hallo. Ha det moro og møt nye venner mens du lærer språk. Det er ideen bak det nye språkspillet som nå får stor oppmerksomhet her i Tyskland. Språkspillets far, Lucky Patey, er gitarrist og har reist mye og spilt i mange land. Det var musikkens evne til å skape kommunikasjon på tvers av språkgrensene som ga ham ideen til spillet. Enhver er egentlig en ressurs i kraft av sitt eget morsmål, spesielt da hvis de lærer eller møter andre som ønsker å lære deres språk. Så New Amigos er på en måte et musikkinstrument for folk som ikke kan spille musikk, men som da kan bruke sitt eget morsmål som en verdi når de møter mennesker fra andre kulturer. Det er blitt sen kveld på Café Advena i Berlin. Stadig nye gjester kommer innom, og mange har funnet seg nye venner, New Amici, i løpet av kvelden. Ante todos muy divertido. Es muy divertido ante todo. Creo que como elemento pedagógico o didáctico es muy útil. Además que permite un espacio para conocer nuevas personas. Creo que es una muy buena idea. Men for Hildegunn og Lucky er det morgendagen det gjelder. Nye spillere skal verves, nye byer og land skal besøkes, og nye språk skal bli en del av spillet. De har fått sitt livs idé og har en hel verden å vinne.